Stefan! Riv! Ok, noen gjør det sånn til sånn kjempelopp. Ser han kjønner. Opp! Han snurrer av. Nå, nå dreier jeg det. Det er ikke alt det. Gunnar! Skyld meg, skyld meg! Yeah! Hva er så munnen din? Hva er så munnen din? Ok, det er helt greit at det blør.